We need, in this country and in the world, a lot more artificial intelligence skilled people than we have. We needed them yesterday. AI as a discipline lives in this space where mathematics and computer science meet economy, meet social sciences, meet philosophy, and they all build upon each other. Kunstig intelligens er jo et felt som har fått veldig masse oppmerksomhet de siste årene, ikke uten grunn. Vi kan gjøre masse kult nå som vi ikke kunne gjøre for bare et 10 år eller 2 siden. Jeg heter Ludvig, og jeg studerer kunstig intelligens fordi jeg har lyst til å hjelpe mennesker, men jeg har lyst til å gjøre det på en morsom måte. You do not need to know everything when you come to the bachelor program. We teach you, you just need to be curious.